Kirka har jo hatt et nokså forskjellig forhold til Petter Dass opp gjennom årene. Og ikke minst i forhold til salmeboka. Salmeforskeren Blom Svendsen, han uttalte jo i forbindelse med Landstad og Landstads salmebok at Landstad måtte trekke sjøstøvlen av Petter Dass og ta ham ut av nordlandsbåten for å få plass for han i salmeboka. Ja, det er et sørgelig kapittel. Og jeg skulle gjerne visst hva vi skulle gjøre med det, fordi at jeg må jo innrømme at når vi står overfor en dikter som Petter Dass, så står vi overfor oss også et pedagogisk problem. Vi kan ikke vente det at menigheten skal sitte og synge 40 strofer i gudstjenesten søndag formiddag. Det må nok innrømmes. Men det er jo ikke bare lengden på hans salme, det er jo også noe med selve de konkrete stoffene han bruker der, som ikke har passet overens med kirkens religiøse språkbruk. Det passer seg som ikke at torsken skulle opptre i høytidelige sammenhenger. Men kanskje må vi tilbake dit og se den store fromheten som ligger i det at Petter Dass kan bruke en hver liten ting i skapeverket i en religiøs sammenheng.